Dette er utgangspunktet. Når du trykker ei fjøl ned i vatten, vil du skyte fart på veg mot overflata. Dette er et lite vasskraftverk. Også her er det føyler i vattnet som skaper rotasjon av bølgekraften. I Nordsjøen regner de med en bølgekraft på 40 kW per meter året rundt. Dette er energi som til nå har legget unytta i veldige mengder.